Morten Harket setter seg inn i den aller første familie-elbilen i Norge. Da bør de passe seg de forholdene. Tesla Luxus Sedan har verdens lengste rekkevidde blant elbiler, og får miljøaktivister som Morten Harket og Bellona-leder Fredrik Hauges hjerter til å hamre. Det interessante er jo at det finnes en teknologi som får til dette her i dag. Det er, denne har, så vidt jeg skjønner, rundt 500 km rekkevidde. Bilen de to sitter i er ganske så ulik den aller første elbilen i Norge, som de to kjøpte sammen for 23 år siden. I 9 år kjørte de ulovlig gjennom bomringen uten å betale, før bilen ble konfiskert på grunn av bøter. Målet var å sikre gratis bompassering for elbiler. Det var jo fordi at vi hadde lyst til at ikke alt som var galt skulle straffes, men også liksom vise at det var positive ting, at det gikk an å være miljøvennlig og kjøre elbil. Det var rett og slett snakk om å gjøre så mye bråk som nødvendig for å få til en endring der. Og det fikk vi til slutt til. Og det er flott. Det er kult at det fører til noe. Og noe har det ført til. Norge har blitt et attraktivt elbilland på grunn av momsfritak og reduserte årsavgifter. At en elektrisk familiebil nå er lansert på Alnabru i Oslo, er et signal om en grønn framtid, mener Harket. Og nå kommer da den første sedanen, som dette kalles. Dette ser jo mer ut som en sportsbil, men det er en femseter med sjette og sjuende seter bak til de små. Akkurat det må jeg kjenne litt på. Men, jeg vet ikke at jeg hadde plassert barna der. Men dette er førsteinntrykket. Det er morsomt å se, altså.